En riktig god mandag alle sammen, og velkommen til økonominyhetene på en dag der hovedindeksen har, får vi si, gjort som en jojo, sust ned 2,5% fra start, og deretter spunnet oppover igjen til å nå være 0,3% i pluss i det vi er i gang med ukens første børsdag. Kalenderen viser 20. mars. UBS og sveitsiske myndigheter har reddet Credit Suisse. PGS betaler dyrt for lånene sine, og OKEA tar et milliardjafs av Statfjord-feltet. Ja, det er noen av nyhetene som preger denne dagen. I tillegg til å gi deg en oversikt over hva som skjer, skal vi også snakke om fornybar. Vi får nemlig med oss sjefen i fornybarselskapet Greenstat, som mener de skal på børs i år. Ikke verst i dagens urolige marked, med om det straks altså. Men først la oss titte litt på markedet. Som jeg nevnte, så begynte det jo ordentlig surt tidligere i dag, men stemningen har snudd oppover, og ikke bare her hjemme, hvor hovedindeksen nå er i pluss med ca. 0,23%. I Europa er det også blitt grønt utover dagen, og vi ser også at futuresene på Wall Street peker mot en oppgang når de amerikanske markedene nå så vidt skal begynne handelen i det vi starter sendingen her. Fredag så vi jo de store indeksene i USA ende ned rundt prosenten, og hovedindeksen her hjemme mistet jo mye oppdrift på fredag og endte uken samlet sett ned 5,5%. Sett med norske øyne i hvert fall, så sliter vi også fortsatt med oljeprisen. Nordsjøoljen var helt nede i $70.09 i spotmarkedet tidligere i dag. Nå ligger vi på rett under $73 fatet, opp en drøy 0,5%. Den amerikanske lettoljen på $66.90. Det er altså mye ned fra de nivåene vi så for ikke veldig mange ukene siden. Vi er jo nå i gang, får vi si, også med en rentemøtetung uke. Vi får tre viktige rentemøter. Den amerikanske sentralbanken kom jo da onsdag kveld, og så har vi også Bank of England og Norges Bank da på torsdag, etter at den europeiske sentralbanken startet ballet nå torsdag som var, og holdt seg til lovnadene sine, får vi si, om å komme med en renteøkning på 0,5%. Og apropos bank, UBS-aksjen i Schweiz har vært ned inntil 15% i dag, men har også hentet seg mye inn, ligger nå opp en drøy prosent, 1,25 cirka, på børsen i Zürich, etter nyheten altså om at de går inn og overtar konkurrenten Credit Suisse for drøye $3 milliarder i tett samarbeid med den sveitsiske sentralbanken og også Schweiz sin finansregulator Finma. Credit Suisse-aksjen har på sin side, ikke overraskende får vi si, dundret ned 60-70% i dag, etter at det ble klart at aksjonærene altså bare blir sittende igjen med en mindre andel av selskapet. Deler av obligasjonene blir rett og slett bare wipet helt ut. Så får vi også ta med da at uroen rundt situasjonen i Credit Suisse har også smittet over på andre europeiske bankaksjer i dag. Selv om Credit Suisse altså unngikk en full kollaps og ble reddet, så har store tyske og europeiske banker vært mye ned. Vi så også DNB være ned nesten 3,5% på det verste i dag, men DNB har hentet seg inn og ligger nå opp cirka prosenten, så får vi se hvor Kjerstin Bråten og co. lander i løpet av dagen. Ellers i nyhetsbildet, verdt å få med seg at oljeselskapet OKEA har hatt en ordentlig hyggelig dag på børsen i dag. Aksjen gikk kjapt i pluss og ligger nå opp nesten 7% på nyheten om at de altså kjøper seg inn i Statfjordfeltet i Nordsjøen i en avtale med Equinor, der de foreløpig betaler da drøye 2,3 milliarder kroner kontant, i tillegg til at det også er da en justering hvis olje- og gassprisene holder seg høye, hvor de da skal dele litt av gevinsten, eller det meste parten av gevinsten får vi si, med Equinor, i hvert fall de neste par årene. OKEA har jo lenge sagt de vil gjøre oppkjøp for å bli større enn det de er i dag, og nå kom det altså en avtale på bordet. Selskapet har jo tidligere tatt kontrollen på Draugen-feltet gjennom en avtale med Shell, og så har de også kjøpt seg inn i Brage og Nova i en avtale med Wintershall Dea nå sist, og de sitter også fra før som partner i det soldrevne feltet Yme. Equinor-aksjen for øvrig så vidt rundt nullpunktet i dag. Nå ligger den opp 0,05%. Og hvis du gikk klipp av intervjuet med OKEA-sjefen i Børsmorgen i morgen, så vil jeg bare minne om at hvis ikke du rekker å se denne sendingen, så kan du også høre den ved å søke oss opp da, ved å søke Finansavisen eller Økonominyhetene i Spotify, Apple Podcast eller ved å gå inn på fino-podcast. Så må vi også til robotlagret, for etter det Finansavisen erfarer, så er oppkjøpsfondet EQT nå helt ute av AutoStore. Et selskap EQT-topp Anders Misund i 2021 kalte deres beste investering i Norge noensinne. Det svenske oppkjøpsfondet kjøpte seg inn i AutoStore i 2016, og nedsalget skjedde en gang da i november-desember i fjor. Det ble solgt unna 124 millioner aksjer. EQT ønsker ikke å kommentere saken i dag. Så langt i år er aksjen opp drøye 15% til litt over 20 kroner aksjen. Det priser selskapet da
til over 70 milliarder kroner, så får vi ta med at japanske Softbank og amerikanske Thomas Lee Partners fortsatt de to største aksjonærene med eierandeler på henholdsvis da drøye 38% og 33% hver. Analytikerne delt i synene på AutoStore-kursen fremover, et selskap som vi får ta med da tidligere i år tok ned vekstprognosene sine, og i dag ser vi aksjen der opp en rundt 0,3%. En annen aksje på vinnerlisten i dag, kryptobørsen NBX, har inngått avtaler som ifølge Bjørn Kjos kan redusere kostnadene ved pengeoverføring betydelig. Hensikten å øke markedsandelen og utnytte synergier mellom de tre selskapene. NBX ligger i toppen av vinnerlisten på Oslo Børs i dag med en oppgang på nå 27%, den var oppe over 30%. Det siste året riktig nok aksjen ned over 60%. En annen aksje som får seg et løft i dag på drøyt 3% Hydrogen Pro, som melder at de vil ta selskapets første steg inn i det amerikanske markedet gjennom å etablere seg i Texas med en produksjonskapasitet på 500 megawatt i det de selv anslår blir en investering på mellom 30 og 50 millioner dollar. Før vi går til dagens gjest, så må vi også innom Seismic, PGS, for de ligger ikke bare helt på topp sammen med Aker BP, DNB og Equinor i omsetningstoppen på Oslo Børs i dag. De også en av aksjene som har fått mest juling. Aksjen var ned over 11% på det verste i dag, etter at selskapet også landet en refinansieringspakke som ble annonsert sent på fredag. At selskapet var ute i markedet for å hente penger, visste vi jo. De skulle jo hente da 450 millioner dollar for å refinansiere et lån på 600 som forfaller neste år. Men det vi ikke visste utover spekulasjoner var jo selvfølgelig da rentenivået. 13,5% endte man på. Godt over det forventningen gikk i spekulasjonen i forkant i hvert fall. Men så gikk jo da også to amerikanske banker over ende i mellomtiden etter at PGS hadde satt i gang prosessen. Det som verdt å merke seg at obligasjonene ble utstedt på 98% av pålydene, slik at den effektive renten hele 14,7% ifølge SEB, som for øvrig har jekket opp kursmålet på PGS fra 4,50 til 8 kroner aksjen, men fortsatt sier selv. Nå har aksjen cirka ned en 3-4% og har hentet seg mye inn altså. Så langt i år PGS opp 33%, og på børsmålen i morgen så diskuterte Nordeas Robert Ness og Karl-Johan Månes PGS-nyhetene, og her litt av den diskusjonen. Ja, det litt sånn det du kaller overrente. Sant? Og klart, det ikke lett. Det kapital, du trenger kapital i virksomheten, og hvis du betaler så mye rente, så det ikke lett å bli lønnsom. Sant? Det ikke lønnsom i dag, og det blir neppe lønnsom med så høye finanskostnader. Nej, för jag så tror du att för att folk det är ju våldsam eufori med både TGS, PGS, Sharewater snackar om att de vill på börs och så allt runt sig smicknäringen verkar ju vara helt euforisk om dagen. Men du tror inte PGS vill klara att tjäna pengar oavsett för att den klumpen runt foten med räntekostnaderna vill vara så tung att de inte klarar att få sig en sprint. Så klart det gör det i alla fall vanskligare, sant? Du kan ju inte köpa nytt, investera vidare när du betalar så hög kapitalkostnad. Så den måste ju komma ner för att du ska kunna investera vidare och fortsätta verksamheten. Karl-Johan, hva tenker du om dette her? De avventet jo i fjor høst å åpne på det fordi de mente markedet ikke var klart, og så prøver de nå, så plutselig kom denne bankkrisen i Silicon Valley og Schweiz midt inni her, ødela det litt for PGS på målstreken. Merkelig, det var veldig rigid i at de bare skulle ha obligasjoner, og selv Archer hadde jo delt dette her opp i aksjekapital og to typer obligasjoner, og Archer er jo et selskap med mye dårligere kvalitet enn PGS, og de fikk jo til det, og det tror jeg nok PGS kunne ha fått til også hvis at de hadde. Men det er de som sitter nærmest og tar beslutningen, og når man går så mye for en strategi så, og går i en bøtte og henter alle pengene der, så ble dette renten, og sånn ble det. De kunne kanskje tenkt seg at den skulle blitt litt lavere, men det ble den altså ikke. Da skal vi til dagens gjest, som flere av dere som ser og hører på har bedt oss invitere. Og det er et selskap, får vi si, som satser både grønt og som til og med offentlig sier at de vil på børs i år. Og det er jo litt friskt gjort i dagens marked, Vegard Frihammer, sjef i Greenstat, eller Green Executive Officer, som du også titulerer deg på hjemmesiden. Velkommen og takk for at du med oss. Jo, takk for at jeg får komme. Du, skal vi, da jeg først begynte å lese om dere, så tenkte jeg dere har jo litt sånn sammen, eller det kan jo sammenlignes litt med Cloudberry, for dere er jo et porteføljeselskap som har flere gjerne i ilden, nå har dere jo fått inn tidligere Neltopp og Saga Pure-sjef Bjørn Simonsen med, som rådgiver også, skjønner jeg. Kan ikke vi begynne litt på å si, begynne med hvem dere er, for dere ble jo etablert tilbake i 2015 og holder til i Bergen?
Ja, det stemmer. Vi et selskap som kom ut fra Christian Michelsen Research, som forskningssenter her i Bergen, der han har jobbet mye med fornybar energi over lang, lang tid. Og jeg jobber der som Head of Renewable. Og det vi så var at det var behov for industrielle aktører innenfor det grønne skiftet, som jeg fikk styre med på etter det Greenstart. Og tanken var at vi skulle bruke kunnskap til å plukke de riktigste fornybare områdene. Og hydrogen var jo et av områdene vi satset på fra starten, og så har vi tatt inn sol, vind og energistasjoner etter hvert. Så vi er et fokusert porteføljeselskap. Vi skal grave litt i virksomhetene nedover i systemet, men jeg tenkte først bare ta det med børs, for dere var jo med på, som mange andre selskaper, på dette IPO Ready-programmet til Oslo Børs og Euronext i fjor vår, som man kunne lese om i Finansavisen. Og dere har vært ganske åpne på det, men så har vi jo sett at vekst og grønne aksjer har fått ordentlig mye juling i takt med renteøkningen, og nå ser vi jo veldig mye uro generelt, også store bank- og finansaksjer sliter. Men dere står fortsatt på planen og tror dere skal klare dette her, altså? Ja, det gjør vi, men selvfølgelig, vi blir jo ikke upåvirket av omgivelsene rundt oss, så vi må jo sjekke ut det børsvinduet er når vi har jo siktet oss inn på starten av Q4 som vårt mål, og mye kan jo skje før den tiden, men vi har jo hatt en langsiktig strategi helt siden oppstarten i 2015, og vi er et folkeeid selskap sammen med våre industrielle partnere, så vi har jo litt over 2000 aksjonærer i dag, så vi har på en måte rigget oss for å være et børsnotert selskap. Og så er det jo å finne riktig timing, og vi har jo undersøkt mulighetene helt siden på en måte, den grønne bølgen kom i slutten av 2020 inn i 2021, og deltakelsen på IPO Ready-programmet er jo en del av vår børsforberedende aktiviteter, og vi gjør en del andre grep også som gjør at vi skal være rigget. Og det som jeg sier er at vi skal være klar for å gå på børs med alt det innebærer i starten av Q4, men det betyr ikke at vi nødvendigvis trykker på knappen hvis verden er helt i ulage på den tiden. Men nå er det jo nedgang og uro nå, og vi har jo tro på at dette vil ta seg opp igjen. For den langsiktige trenden innenfor grønn energi er jo at dette kommer. Den forsvinner nok neppe, så vi får satse på at dere kommer når siden litt modende fasen kanskje kommer på børs. Men snakk litt om det da. Altså dere, hvis man skal bygge ut store energiprosjekter, så trenger man jo mye kapital. Vi har jo sett en del, hvis man ser på Scatec og Equinor blant annet, så driver jo de med en god del prosjektfinansiering. Sånn at de ikke kjører så mye egenkapital fra konsernet inn i disse prosjektene. Snakk litt om hvilke vurderinger dere har gjort, for jeg antar jo dere kunne jo gått i obligasjonsmarkedet, kanskje forsøkt mer prosjektfinansiering. Hvorfor ønsker dere å gå på børs og hente kapital den veien? Det vi ser er at man må være sterkt nok kapitalisert i toppselskapet til at man kan følge opp de eierposisjonene som vi har i våre prosjektselskaper. Så hvis vi tar litt om hydrogenporteføljen, som nå begynner å bli moden, der vi blant annet er involvert i tre hydrogen-knutepunkt-prosjektet som fikk rundt 150 millioner hver i Enova-støtt i fjor sommer. Det er Glomfjord, Rørvik og Kristiansand. Så sitter vi på eierandeler på mellom 30 og opp mot 50% i de prosjektene. Og der ser vi jo på en modell der vi fra morselskapet må fylle på med noe kapital, men der det også blir sett på direkte prosjektfinansiering inn i prosjektselskapene. Så det vil være en kombinasjon, men vi er avhengig av å hente en god del kapital på toppnivå. Har du noen andre kilder hvis det er sånn at deres et børsvindu ikke er åpent da? Eller er det sånn at dere da eventuelt klarer å utsette prosjekter sånn at man bare må utsette fremdriften litt? Prosjektene har en ganske stram tidslinje satt av Enova, der du skal nå en final investment decision nå i juni i sommer, og så med byggestart og produksjonsstart 2 år etter det. Så for å opprettholde våre eierandeler i prosjektene, så er vi avhengig av å få hente inn kapital på enten på mornivå eller på underliggende nivået. Så vi har absolutt flere spor som vi følger. Altså børsløpet er et virkemiddel som vi har tro på. Og så er det jo mer dedikert
industrielle og finansielle investorer som ser på eksempelvis hydrogen spesifikt som et interessant område, som jeg følger flere spor, men altså worst case scenario for oss er at vi ikke får hentet tilstrekkelig kapital og må vannes ut i prosjektene, noe vi ikke ønsker. Men fortell litt om, hvis vi begynner med hydrogen, da, nå, altså mange kjenner jo Nell, de driver jo både, vi har jo virksomhet i både Norge og USA, vekt jo en god del opp i USA nå med Inflation Reduction Act, vi har fulgt med Everfuel, som jo dere vel samarbeider med, så vidt jeg skjønner, som akkurat har hentet penger. Fortell litt om, altså du sier knutepunkt, betyr det at det er liksom industriparker, hvor da ja. Man skal på en måte både produsere og bruke hydrogen samtidig, eller? Det er riktig, og den rollen Greenstat har tatt, det er jo at vi, som et av flere selskaper etter hvert, men vi var jo kanskje det første som tok rollen som en ren grønn hydrogenprodusent, der vi skal utvikle og eie hydrogenprosjekt i partnerskap med andre. Så vi har et godt samarbeid med Nell, som leverer teknologi, som er jo typisk være en kjøper av Nell sin teknologi. Og Everfuel samarbeider vi også godt med, siden det er på distribusjonssiden og tar hydrogen ut i markedet. Så vår fokus er å være gode på å utvikle prosjekt der en konverterer, så en tar elektroner fra strøm og konverterer det til molekyler i form av hydrogen og får det ut i markedet. Og i utgangspunktet så stopper vårt salg ved fabrikken, men i noen tilfeller så må man følge det helt ut til kunden. Men forretningsmodellen vår er salg av hydrogen. Nå vet vi jo at det jobbes jo både grønt hydrogen, altså fra elektrolyse og strøm, er jo et løp som kan erstatte den rene naturgassbaserte hydrogenproduksjonen, og så har du jo den naturgassproduserte med karbonfangst. Samtidig så er vi jo i et Europa som nå er helt avhengig av LNG-import, og hvor vi ser kullbruken også har skutt opp i hvert fall midlertidig for å kompensere for at Russland omtrent er ute som energileverandør. Har det endret synet deres på disse prosjektene og timingen av de? På kort sikt så kan du se at den høye strømprisen som vi ser i Norge og sånn press på kapasiteten inn i nettet er en utfordring. Men produksjonskostnaden knyttet til kilowattime for fornybar strøm er jo ikke blitt dyrere. Den er tvert imot blitt billigere. Så det å sette opp hydrogenproduksjon på riktige strategiske punkter i nettet og der du ser på off-grid-løsninger, det kommer inn som en del av løsningen. Og vi ser jo også utenfor Norge, vi har jo etablert Greenstat Hydrogen India, der vi nå har 8 personer, vi ser prosjekter der, og spesielt i land der du ikke har et sterkt nett, så er det en kombinasjon med uregulerbar fornybar energi, solvind og hydrogen ekstremt interessant. Og vi som en norsk aktør får en god mulighet der med at vi har erfaring fra prosjekt i Norge. Og her kan vi jo samarbeide med, og har god dialog med Scatec og andre selskap som også ser ut i verden. Og her er det mulig for norske aktører å ta eierskap til den type prosjekt ute. Men blir det sånne lommer i Norge? Vi hadde besøk av Norwegian Crystals, som holder til i Glomfjord for ikke så veldig lenge siden. De skal jo selge inn mot solindustrien materialer dit, og snakker jo om at inne i Glomfjord så sitter man litt sånn strategisk plassert, for der er det en god del kraft som er ikke innelåst, men den er i hvert fall tilgjengelig der, og er ikke så lett å flytte på. Er det sånne lommer som dere også ser for dere, ikke bare i Glomfjord, men da de andre stedene i Norge hvor dere opererer også? Absolutt, og Glomfjord er jo et av prosjektene som jeg har utviklet blant annet sammen med Nell siden 2016, og der den har god kapasitet og det er fornybar kraft tilgjengelig. Og vi har Meråker, som er et annet område der den har innestengt kraft, en av andre områder der det er mulig å utnytte den energien som enten er innestengt eller der du kan bruke mer fornuftig enn det en ser i dag. Så det er ikke det er et sånn svart-hvitt bilde at selv om vi har et press inn i energisystemet i dag, så er det fortsatt både mulig og nødvendig å produsere grønn hydrogen også i Norge. Ja, for det er ikke bare kanskje krevende å få bygget ut masse ny fornybar produksjonskapasitet. Det er også krevende for Statnett å holde tritt og faktisk bygge ut nett og åpne opp alle disse flaskehalsene rundt omkring. Det er det. Så nettutbygging er viktig, men her kan hydrogen spille en rolle som en balansefaktor. Du får et lagringsmedium som blir bindeledd ut mot kundesiden.
Vi må snakke om sol og vind også, fordi dere er også, så vidt jeg ser, engasjert i, allerede i Bosnia, faktisk, med et solanlegg. Jeg ser jo at dere både vurderer da sol på tak eller disse større utility, altså hva skal man kalle det, solparkene da. Som vi har sett både Magnora, Energeia, Hafslund og Eidsiva begynne å jobbe med i Norge. Er det på en måte et segment som dere ser blir kanskje viktigere enn sol på tak, eller hvordan ser dere på solsegmentet for tiden? Solmarkedet har jo vært ekstremt interessant de siste årene, fra å ha vært litt i dvale, kan du si, i hvert fall i Norge de siste årene, og med økende strømpriser så har det selvfølgelig blitt mer interessant. Men så solparkmarkedet ute i både i Europa og resten av verden har jo vært under utvikling, og Scatec har jo vært en av de som har gått foran der. Men da vi ser at vi har mulighet til å komme i inngrep og komme på eiersiden tidlig i prosjektet, være med og utvikle det og bruke vår kompetanse. Og Bosnia-case er jo Bosnias største solpark som nå er under bygging. Og det har jo verdiutviklingen vært enormt positiv ifra vi tok i prosjektet første gang og gitt markedsutviklingen. Så vi har sterkt tro på at vi skal bygge en portefølje av prosjekt i de riktige regionene. Og så er det jo spennende at det norske solparkmarkedet også faktisk nå er lønnsomt. Så vi har jo kjøpt opp et par områder der vi eier egen tomt og utvikler nå solparkprosjekt sammen med gode partnere. Blant annet Skagerrak Energi, som skal bygge den første solparken sammen med. Men er det altså sånn, den strømprisen dere trenger for disse prosjektene, i hvert fall skal vi tro Energeia, så snakker de om at de trenger en sted rundt 50 øre kilowattimen på disse solparkanleggene, mens man sol på tak trenger godt over kronen. Det er jo litt avhengig av hvordan man regner med finansieringskostnader og sånn. Hvordan ser dere på en måte på hva dere trenger av pris inn for å kunne regne hjem disse solutbyggingene, enten på tak eller i parkformat? Ja, nei, det høres jo noenlunde riktig ut i forhold til det vi ser på også. Og grunnen til at den kan tåle en litt høyere pris på tak er jo at den der utgangspunktet slipper unna nettleien ved å produsere selv. Så vi har jo en satsning på større industritak som en del av vår satsning også. Men det leverer vi per i dag ferdige anlegg som vi selger solcelleanlegg til kunde. Og det går jo litt på den måten det regulatoriske styret i det markedet på, at vi har per dag ikke mulighet til å eie anlegg på en huseierstak, men vi håper jo at det kommer endringer der etter hvert, sånn at den kan være med å koinvestere sammen med huseierne, for det er enormt med takflate som bør dekkes med solceller både i Norge og ute i verden. Og hvis man lurer på kapasiteten, så er det bare å klikke seg inn på Otovo sin nettside, så får man et fint verktøy som kan vise deg arealene tilgjengelig. Men til slutt skal vi snakke litt vind, fordi at etter den energikommisjonen ble lagt frem tidligere i år, så ble jo konseptet nærvind plutselig lansert. Det er vel det dere egentlig kaller industrivind på deres front. Altså at man bygger ut mindre vindmøller i arealer, typ industrianlegg, havner og lignende, hvor det allerede er bygget ut og gjort masse naturinngrep. Si litt om hvordan dere ser på vind nå da, etter at vi har fått hele denne Fosen-saken i fanget, og etter at vi også har fått en god del skatteendringer på vind som kom på ganske kort varsel her i fjor høst. Ja, nei, har jo vært vindkraft inne som en satsning helt på staten, og så har det jo vært et politisk betent område å ta i, så dermed så lander vi kjapt på at vi måtte beskrive vind på en annen måte, og da lander vi på industrivind, som i prinsipp er nærvind eller vind på asfalt, eller hva du vil beskrive det som, men tanken her er at den kan bygge ut ganske store vindparker nær forbrukeren i allerede berørte områder, typiske industriparker og annet, og det gir jo mening, mener vi, og vi har jo testet det opp mot alle ulike politiske miljøer, og der er det egentlig en sånn gjennomgående støtte til den type prosjekt. Og i lys av den både kapasitet- og energiutfordringen som vi står i nå, så er vi helt avhengig av å se på landbasert vind som en del av løsningen. Men så må vi ha respekt for de lokale motstandene som dukker opp, sånn at det må være prosjekt som er i godt samspill med lokale miljøet. Og vi begynner å få en god portefølje med prosjekt nå som ligger klar når konsesjons
markedet på en måte åpner opp igjen. Og vi har virkelig tro på at vind er en del av løsningen, og da gjerne kombinert opp mot dette med hydrogenproduksjon. Men det er klart det er skatteregimen som man har sett på nå, og det tiltaket, det bidrar ikke positivt til at man skal få dette raskt inn i energisystemet i Norge. Men vi ønsker samtidig likevel å ha det som en del av vår portefølje når vi skal gå ut i verden. Fordi at hvis vi skal se på grønn hydrogenproduksjon internasjonalt, så er vi nødt for å ta hånd om vår egen fornybare energiproduksjon, og da er det sol og vind som må bidra. Og det å ta med den på en måte koblingen mellom energibærer og energiproduksjon, det tror jeg blir viktig fremover. Ja, men dere åpenbart jobber jo fortsatt med det for å holde dere i loopen, men det virker på meg som du kanskje egentlig prioriterer solprosjekter over vind, i hvert fall inntil videre da. På kort sikt så er det jo, det er jo litt med den på en måte porteføljen som vi har, at man har ulike ben å stå på, så kan man vekta noe opp når markedet er positivt, eksempelvis sånn som sol, som er, vi har jo nå vår største inntektskilde og topplinje. Det kommer vi fra salg av industrielle solceller, mens på litt lengre sikt så er det jo hydrogen og vind som vi har tro på skal være de største bidragsutdannene. Vi snakket jo litt om børsnoteringen i starten, men dere er jo, så vidt jeg skjønner, i gang nå med å hente penger fra investorer nå utover våren. Hvor mye håper dere å få inn totalt da? Vi har en styrefullmakt på 28 millioner aksjer, så vi har egentlig åpnet opp for at vi kan selge ut hele den, men vi ser jo at markedet det er jo ikke lettsorgt sånn, i utgangspunktet, så her må det gjøres en god jobb. Men vi er godt i gang med den emisjonen som vi har noen hundre som har tegnet seg allerede, og vi håper jo at det blir bra trykk frem mot fristen nå i mars. Men i parallell med å ha en åpen emisjon, så jobber vi også mot strategiske større industrielle aktører som er et mer tradisjonelt løp der en kjører DD-prosesser og sikrer det inn. For med frem mot børsnotering så kommer vi til å da trenger vi å bredde ut i toppen og ha flere tunge industrielle partnere med. Nå har vi jo Aker Horizon som har kommet inn på eiersiden i 2021 og har ca. 19% av eierskap i dag, og så med Teva som har vært gode eiere så langt, men vi trenger å fylle på med nye i toppen. Altså Trond Mohn for de som ikke tar referansen der. Ja. Selv om Meteva sikkert klinger fort på Vestlandet. Vegard Frihammer, tusen takk for at du var med oss. Så vil si lykke til med både pengejakt og fornybar bygging utover året, så skal vi følge med. Takk for det. Takk for meg for å komme. Vi er straks tilbake rett etter dette. For å skjønne god vin, så må du drikke mye dårlig vin. Det er så jævla godt, naturligvis. Og så er det når du vasker glass også, at du bruker konstant samme vanntemperatur. Og jeg kan nesten ikke se han fra her jeg sitter. Ja. Lager store flasker bedre enn små flasker. Feile, ja, det hører jeg til. Det er derfor vi blir bedre. Perfeksjon, det er egentlig noe som er umulig. Velkommen tilbake. På tampen av sendingen tenkte jeg bare vi må innom børsen som altså har tatt, får vi si, en full usving i dag. Vi ligger nå opp 0,5048, nesten en halv prosent i pluss, altså til 1158 poeng. 59 faktisk ligger vi og suser på nå. Vi var ned på 11,23 og så et ganske kraftig fall fra start også, men vi har i likhet med resten av Europa hentet oss inn, og det ser også ut til å bli i hvert fall en grei dag for noen på Wall Street. Dow Jones opp nesten 1,1%, S&P 500 opp 0,4% fra start, mens Nasdaq henger etter med et fall på 0,5%. Da kan det jo se ut som vi får en reversering av det lille tech-rally vi så i forrige uke på noen av dagene. Her hjemme i hvert fall så er det jo da rødt på da både Aker BP og Equinor i toppen av mest omsatt-listen. Ikke helt overraskende kanskje om at oljeprisen er da i minus en halv prosent i dag, ned på 72,20. Vi har jo snust nesten på å komme ned på 6-tallet, men det endte i hvert fall foreløpig i dag på 70,09 på det laveste. Ellers på mest omsatt-listen så ligger DNB på en god tredjeplass etter Aker BP. Den aksjen er nå i pluss etter å ha falt ganske kraftig tidligere i dag. PGS ligger inn på en fjerdeplass, nå ned 2,6%. Den aksjen var jo ned tosiffret fra start i dag, etter altså meldingen om at de nå har landet obligasjonsplassen
pakken, hvor de får inn 450 millioner dollar med da det mange syns en ganske høy rente som nærmer seg kreditkortnivåer omtrent, for å da refinansiere et lån som forfaller i starten av neste år. Ellers på mest omsatt-listen så går det opp for både Frontline, Yara og Hydro. Alle de opp over 1,5%. Ellers så også Borr Drilling opp 1,2% på ganske høy omsetning. For å ta med da UBS, ikke overraske Credit Suisse mye ned i dag, men vi får ta med UBS som altså skal ta over Credit Suisse etter krisen der. Den ligger nå opp 6,2% på Zürich-børsen. Aksjen var jo ned da 15% omtrent på det verste tidligere i dag, men altså har gjort full kontra i etterkant, så det jo et volatilt marked om ikke annet. I Finansavisen i morgen så kan du lese Trygve Egnars leder om sludder fra Kirsti Bergstø i SV. Du kan lese om sjeføkonomen som mener selv en kraftig dose antibiotika ikke kurerer pasienten. Så blir det mer om PGS-lånet og om DNB-analytikeren som spår voksesmerter og strømprissjokk i fornybar sektoren. Og det var vår sending på denne mandag 20. mars. Tusen takk for at du så eller hørte på. Vi er tilbake igjen her i morgen 08.55 med Børsmorgen. Da får vi besøk av First Fonds Thomas Nilsen. Og så blir det økonominyhetene 14.30 med Trygve Hegnar. I mellomtiden så får du som alltid siste nytt på FA.no. Mitt navn Marius Thorensen. Så håper jeg du får en riktig god mandag videre. Takk for nå.